Og derfor er at tåsa ut fra Johannes evangelium, kapittel 16, og jeg får tåsa om de 17 heltene av 2 kapitlene. Det er jo hendan her bønnen til Jesus, bønnen Jesus er for synen, og hva som kallet høvesprestabønnen, og som jeg nevnte senest, så kan man byta dessa bønene ganske opp i tro. De første 5 versene her ber han en hatt for seg selv, men den bønnen er ikke selvsøken. Han ber om å få styrke til å kunne gjøre det verk som han skal gjøre, og at han må dø med det fjæren. Og så fra vers 6 til 19 her taler, eller ber han bara 4 sine lærersvøyner som var her rundt om han, og i resten av kapitlen fer han så videre og ser lykke som inn i framtøyene og bier for øtlentøyene som vi åren tørre komme til trygg av han, som han sier. Og i sørste vik og ta kom man sier midt inn i de versene her som han bier for lærersvøyene, ta seg om 13 til første versene, så er ferdig i det å ta seg om resten av kapitlen fra vers 14 til 26. Jeg hadde skal lykke å vise at jeg kunne hitte på det sørste verset, som er ta seg om senest, og Herre Jesus sier det her: men nå kom jeg til tøyen, og hette tale i heimen, for at jeg skulle hava glede mine fullkomne uiser. Og så helder han fram. Jeg skal lese 16 neste versene fra vers 14 til 19. Her han sier såleis: jeg har givet heimen årtøyt, og heimeren hever hæta teg, tøy teg er ikke av heimen, og så er ikke av heimen. Jeg bier ikke at du skal teka teg ur heimen, men at du skal varvøyta teg fra ytlån. Teg er jo ikke av heimenon, og er ikke av heimenon. Halka teg i sannløyganon, årtøyt er sannløyge. Som to har sendt med i heimen, har vi øysene sendt teg i heimen. Jeg halte meg sjølvan 4 teg, for at øysene teg skulle være halka i sannløyganon. Det er kanskje lagt merke til at i hessen her 6 versene her nevner han ikke minne enn 8 ferer heimen. Og da Jesus taler om heimen i hessen her versene, som sagt, ikke minne enn 8 ferer, så taler han først og fremst om tannparsten av heimen, av hessen heimen som ikke vil det heva vi han at gjøre. Og så sterkere tannparsten som heter Jesus, og så stod øysene de som trykker av han. Og opprunnen til dette her hetere, det er jo høvesfortjende Jesus er, Satan sjølver. Og i sin første versen, vers 14, kommer Jesus ved en årsøk til at lærersvennerne våre og fører at være så hætair. Det sender her: jeg har givet dem en årtøyt, og heimeren hever hætat deg. Tøy teg er jo ikke av heimenon, og så er ikke av heimenon. Jeg har givet dem en årtøyt, sier Jesus. Og så kommer avløygen bønt at han har, og heimeren hever hætat deg. Altså, tøy han har givet dem en årtøyt. Ja, men hva er det at hætat deg 4, Latøyr, at han har givet dem en årsøyt. Vi synes at det er ganske grøyere til vi leser vers 8, som vi var hukket på senest. Så her sier han det samme som han sier her, nekket det samme, og i vers 8, det sendes holdes i vers 8, så i årene og tog gast mer, har vi givet tøymon, så stender, og de har tidje vid tøymon, og de har tidje vid tøymon, sier han her i vers 8. Og det trykker vi hver årsøken til
allt det här härtre som tar skulle komma ut och som Jesus öden säger att tar för. Och det var tog att tar det tidigt vi åren hansara. Alltså tar var efterföljare Jesus här. Tar har gjort det till eller tar hade gjort sig till åt vid han härta Messias. Vi kunne säga tar var förnre past vid han som var futjende satans Jesus Kristus och vi var kommit till gärar att knusa välte och mått futjendans. Futjenden, Satan og heimeren som heldur vi honom og ikke vil hava vi Jesus og kristendom a gjera hever herta og fer alltid at herta Jesus og det som honom høyre til. Jesus nevnte øysene om dette hertre og i talene framan undan som han helt tar langt talene fra vers eller kapittel 14 eller 16. Det stendte såleis i kapittel 15 og vers 18 som vi da tog som før, at ta i heimren hertar tikkun, så skulle du vite at han hever herta med, og han herta i tikkun. Vi kunne spørre hva Jesus nøyter så største år som at herta og Jesu føren. Det så største og ekviselt år kanskje vi halta. Men vi vet at jødene herta av han verilige og gjør alt for å gjøre av i han. Det så gjør vi det gjør noen alle evangeliene, og vi har vært flere for inne på det, og i gjøkken gongene av Johannes evangelium. Men Jesus nøyder øysen i dette året om heimen, til å si alt de som ikke vilja trykva av han. Og hva gjør han til? Jo, det tog at de som ikke vilja teka vi heimsens besta bådskapet om nøye, om frelse, om fri, og sjålan det ikke minst bjerging undan evion deia og døme. De ser han som slik, som heter han. De som har tidsi vi åren, som han sier i vers 8 i kapittel 16, de og våren, de blir ørvise, de ørvise mennesker. De jo ikke av heimenon, sier han her i vers 14, som vi i, de jo ikke av heimenon. De jo så å si flott inn i en annan heim. Da Jesus stekka i Paulus apostle av ved til Damaskus, så sier han, med anna via, altså Jesus, at han kattler han til å fære til høytningene. Og så sier han via, som det stender i Apostlasøvene 26 og 18, at leta opp eiutara, så de venter seg fra myskre til ljøs, og fra valde satans til god. Fyre at de kunne få 24 synderne, og lot mittelen tørre i halke vi trunnig av med. Paulus, han ble en fullkomelig annar medvur da han møtte Jesu. Og han var sannelig også en negv hertavur, som vi kunne lese om. Ein og hver som hever tidsi vi åren, som merker av sånn hever tidsi møte Jesus som sin personlige frelsere og herre, skal ongan tøy være bilsen om å ta i heimeren ikke skiler en slike avgjør, og enda viser hertor. Jesus sier en lengre tal som han helt, fjallapratikene, og i Matteus 5, 11, sier han så løs, selv det tid, ta et spotta tikkun, og søkje tikkun, og likva alt ilt tikkun for møynaskuld. Og Paulus, apostol, sier enda i 17. Timotheusbrevet, kapittel 3, vers 12, at alt som vilja liva godelige og i Kristi Jesus skulle være ertsøkt. Så sier Jesus her i vers 14, «De jo ikke av heimenon, ans og ikke av heimenon.
så ikke av heimen. Det underfullt. Så her som øysen ærestane, setter Jesus alt teg og trykva av han, og i samme støv som han selv i. Ikke av heimen. Sier Jesus om seg sjølvan, og tann usøknen ikke torfer til åkken å gauteka. Han var jo tann som kom være av himmelen, her han vært alltid fra ævnen, han var skaparen, han var en høylig god, stien av hjørna, eller til gjerrar, han var ikke av heimen. Det kunne vi gauteka. Men at han sier at de som trygg var han, de som har tidlig ved åren hans, for jeg bruker årene i vers 8, de ikke som han sier, ikke av heimen. Det størst og underfullt til oss, som trygg var han av vita, at vi har funnet samme tignarsti som han. Men, samstundes dette en alvarsom støva at være i. Hvordan jeg huksa vid som trykva av Jesus, at vi ikke av heimen, at vi jaunsett med Jesus, de i heimen, men ikke av heimen. De høyre til et annet rydde nå, og skulle tog vi etfersøyne omboa til rydde av rettan hatt. Guds folk øyer strempe etter at lydjast Jesus. Hvordan var han? Det stendet nekvom, mittel anna Hebreerbrev 6:26 sier, slukan høvesprest og varda øysene vid måtte heva, høylejan, sækleisan, røynan, skiltan fra syndaren og sedan høgt opp om himlanar. Såleis var Jesus. Vi var omkant som Jesus. Men slik som hettar skulle ser mest hei som sier seg at være bøten Guds. Særsteklig at jeg vil lese endan av hessen her versen. Her han sier i Hebreerbrevnen, og vi kunne gjøre hese årene til okkara, og sette han høgt opp om himlanar. Vi vil omkant sett så høgt som Jesus, han som færa sita i hasetnon. Men vekna til han gjør det for okkon, vera vi sett høgt at han hatt, at vi vera vi honom og i himmelen. Men, inntil ta, vera vi verandi og i heimenon, og tog byr Jesus og i verset 15, og i neste versen, og i Johannes 16, her som vi vers 15, såleis 4 tøymon. Jeg byr ikke at du skal teka deg ur heimenon, men at du skal varvaida deg fra ytlun. Jesus har nevnt nekka det samme i vers 11 i sin kapitlen. Her han sier, jeg ikke langkur i heimenon, men hese i heimenon. Jeg kommer til tøyn, heile feir, varvaid deg i navnet tøynon som du har givet mer, så deg kunne være ått, og så vidt. Ta Jesus og sier her, hva han ikke byr fire, jeg byr ikke, så er dette ærefer i bønene, at han nevner hva han ikke byr fire. Han sier i vers 9, jeg byr fire tøymon, jeg byr ikke fire heimenon, men fire tøymon og to giver mer, tog teg og tøyne. Og ta han som byr her i vers 15, jeg byr ikke at du skal teka teg ur heimenon. Jo, det kanskje er ikke løye at sia fjerde søgnon hva han ikke byr fire. Men det som at han vil letja dent av dette her, og sier til vi fjerde søgn at nå kommer han heim og tar for å være etter. Til jo nesten som han kunne sagt nekka så løys, du måst endelig ikke teka deg ur heimenon. Det ikke det som bydet om å gjøre. Det må endelig være etter og i hessen ønt og høyme. Tar hevende oppgave her å gjøre det, ta i færen og til å bære bådskapen om deg og opprørsmøyene
ut i heimen. Så skulle vi huske at han husker i ta. Og tog ber han så innerlig til fjerdsøyn og i resten av hessen versen og sier, men at du skal varvøyde deg fra ytlån. Hette her ser ut til å legge Jesus i ometelige nekva hjärsta at bia fyrir. Det samme ber han øysene i vers 11, som vi var hukte på Johanne. Her stender jo, varvøy teg og i navnet tøynon, som to huvud givet mer, så det kunne være øyt og så vidt. Hette ligger hun nekva hjärsta, at hei være varvøyt, og trykve at han i hesson før noen huksar at hei må være varvøyt fra, at missa møte, at gjevast av hånden, at halde pært vi tog verste som han sendte tøyr ut av gjera. Og til det som Paulus med annet skriver og i Filippebrevn 4, at de kjente versen og i Filippebrevn 4, 6, her det sender store omkom 4. Nei, let i øtlån til som til innskja komme fram for god i akatland og bøn, vi tøkk, så skal fri og god som styrer opp om alt vid, varvøyta, gjørstå og hoksane tykkere i Kristi Jesus. Til det som Jesus ber om her i 16. kapitlet, god med varvøyda gjørstå og hoksane torra. Store omkom 4, sier Paulus, det så kjøtt, så kjøtt at færa stora, at missa møte, at gjevast, at halde pært, vid du tjänast då som Herren hever givet øynene og kvarjon som tror han. Og årsøkken, håndet han, at vi heva en rævelian møtsomann som røyner alt som han kan å få okkon bostor fra tøy som god hever kattla okkon til. Jesus sier øysene, og i endan av hesne versen, altså vers 15 og i Johannes 16, at du skal varvøyda deg fra ytlån. Han sier øysen hva det skal være varvet fra, og i hesson versen fra ytlån. Sommar tøyingar sier, men at du skal varvøyda deg fra tøy ytla. Og så det øysen tøyt og i dalsomsetting. Og at Jesus her, og det var sagt at Jesus her bøgnløys viser til opprunan til alt det ytla, Satan sjølvan. Jeg personlig halte at han mener bæg vi opprunan, Satan, eller djevelen, og en personer, og for at endurtaka Peter i 4 Petersbrevet 5, 8, her det sender veri edru, verkje, møstove med vår tykkere djevelen gonger som brølande leiva, og løyder etter kvarjon han får gløypt. Men jeg halte at han øysene mener vi alt det ytla som i sin heime. Og en avløying av syndene som Satan opphavsmæver til. Så sier Jesus i vers 16 og i Johannes 16, «Tei ikke av heimenon, og så ikke av heimenon». Det just det samme som han sier i vers 14. Han enterteker det, og vi kan spørre hvor Jesus enterteker just det samme som han har sagt, bønt fra man undan, 2 vers fra man undan. Jeg vet ikke om jeg har rett av svære, og det er kanskje ikke så nøyot at hoksa som det kom til. Og til, trygg ved at dette verilig nekka som Jesus ligger nekva hjärsta, og som han hoksar nekva og tog nevner han da tverfer for færsønnen. Det som han sier, fæger minst til, det bare mennesker. Og øyne for våre teg av heimenom, men det har slept honom for jeg fylltja mer. Og hese som nå ikke mer av heimenom, men framveges og skulle være ui heimenom, måste være vi og en særstakanåt. Du måste teka der av heimon. Og tog byr han i vers 16, halka teg i sannløykanon. Årtøyt sannløyke. Halka teg. At halka, det nok det samme som at seta til suyes.
Vi känner väl att här att halka sig till akkurst som att släppa ötlen öron och sätta till sojus som en upptigen är för att halka sig till att sätta sig till sojus till ett kvörst. Och det märker ösne att få en halkaja eller höjlaja ärtfär. Hvordan vera vi så halka? Jo, og i hesum førenum ber Jesus at God må halka teg i sannleikanum. Hvor så sannleiken? Jo, vi kjenner vel det som Jesus sier i Johannes 14:6, jeg veveren sannleiken og løyve. Og i hesum versen stendur her, halka teg i sannleikanum, og så sier han da, årtøyt sannleiken. Og vi minnes kanskje fra første kapitlet at Jesus her vil kallet for i året. Året var holdt og tog bostad mittel okkara. Det stender i vers 14, første kapitlet. Ta Jesus være nyrre, taler han personlige med sine lærersvenner. Han taler nekk til der. Og han var året, jo til han framvis. Han året, han var året, og som han jekker nyrre og hjørne. Og i kjøkken til var lærersvennerne halkaer. Da var settet til suyes til hans herre, og i kjøkken han finket av øysene øyne høyleie ærtfer, som just gjør det, ikke minst da han var færre fra tøymon, at det var så hertaer som det var, og som Jesus øysene tog seg om. Lærersvennerne høtte året tjasær, året Jesus var tjatøymon og lærte tøyr. Så kunne vi spørre, men hvordan det så vi akkom i det? Nå vi ikke har Jesus gengande her nere i hjørne, og vi ikke kunne høre han og få han å lære okkom og kunne spørre han om det som vi ikke skilja. Jo, ta det at han sier, år tøyt sannløyge. Og til året, til henta bøk. Henta bøkken, Bibelen, alt som man sannløygen. Og færa vi til hette året, hever til en halkande avvirskan av liv okkara. Og tess møyre vid i hesen året, tess møyre vid være halka, sett til suyes, til liv, og til tjenest, som Herren hever sett okkom til. Tøy ber Jesus dette her. Hon har langtes etter menneskene som var sett til suyes til god ur hesen heime. Og som framhalt av tøy, sier han i vers 18, som to har sendt med i heimen, har jeg øysene sendt teg i heimen. Hvordan sendte god Jesus i heimen, som øyn og var settur til suyes, halkavur til et avvist versk, til å fullføre en oppgave som han var kommet å gjøre, og det var at dødja av en krosse, og han gjør det til fullnær. Så sier han, Vittar, vers 18, som to har sendt med, har vi øysene sendt tøyr i heimen. Som to har sendt med, har vi øysene sendt teg i heimen. Jesus var til fullkomna fyrdømme. Han visste veien, og nå sendte han tøyr i heimen. Jeg var sett til suyes, halkair til det verste som tøyr skulle gjøre. Og det så øysen til som alle andre tryggvande, de som kjenner Jesus som sin personlige frelsere etter sjøene, sett til og kattlet til. At være halka herren, at halka lyset, så det være en vittnesbord for hentan ønta heimen som vi lever i. Så sier Jesus i vers 19, «I halte meg sjølvan fire teg,
fyrir at øysene teg skulle være halka og i sannløygan. Hvordan hadde vi kunnet funne sannløygan, og hvordan skulle vi kunne være i halka og i sannløygan, utan Jesus først halka i seg sjølvan fyrir okkon? Nei, han måtte først halka seg sjølvan, og hei han ikke gjørst her, hei ønsken vevn vir fyrir okkon. Så han sette öll syne ahuamal til suyes, han sette seg til suyes, han halka i seg til en oppgave, som han, og i hese stund, ta han stå her og be, biva i fyr. Og feien hei vilja sloppe undan, og det ber til, men det ber ikke til, og tog gjør det han til. Og så sier Jesus, og i hesten her versen, jeg halte meg sjølvan fyrir teg, fyrir at øysene teg skulle være halka, og i sannløygan. Alt som trykva av Jesus som sin personlige frelsere, å halka. Vi kunne takka 2 vers ur Hebreerabrevet og i samband vid tann sannløyga. Det sender i Hebreerabrevet 20. Vi hesom vilja vid halka, og så kommer det, vi offring likams Jesu Krists øynafer fyrir atlar. Og i kapittel 13, vers 12, i Hebreerbrevet stendur, tog var det Jesus, eller tog var det øysene, Jesus løy utanfyrir postre. Kui? Fyrir at han vi søgnon egna blåe kunde halka falskje. Det en sannløyge, en underfull lærdommer ur skriftene dette at være halgaver ta i øyn våren og en frelstor syndare. Så skal jeg lese vers 20 i kapittel 16. Her det stendur, og her Jesus byrjar bønene, kan man si, at bia fyrir ötlund tøymon som 18 av lærersvennerne koma og framvis koma til trygg og han. Her sier han, jeg blir ikke best fri heson, men øysene for tøymon som vi åren tørra koma til trygg var med. Jeg blir ikke best fri heson, sier han. Jeg nevnte søgnast at Jesus helst ber hese her bønene bønt etter at han hei hilt til langt og talene til lærersvennerne, og at tar ikke at Iva stod i våre til stier og hørte han bia. Og jeg hadde vidt også få en stedfesting av tog her, da han sier, jeg blir ikke best for her, som det vil si, lærersvennen, så våre tjånen her, og mulig stod rundt om han, da han ber hese bønene. Og så det til at ta ser hin hesen allvitande Jesus inn i framtøyene. Og han ser alt de mongo som fører etter at han var deier, opprisen og ferd til himmels, og etter at høyla i anden var kommet av kvitesånne, at teka vi årene, teka i møte bådskapen og være frelst. Og da vi leser Apostelsøvnene, vi vet at det dømes fra Apostelsøvn 2, at da Peter sammen med henne et lov, den første dagen, at høyla i anden var kommet, stod fram og taler at 3000 saler kom til trygg den første dagen. Jesus har sagt vi lærersvennerne, bønt årene han fører til himmels, og vi leser om det i Apostelsøvn 8, at men tid skulle få kraft, ta i høyla anden kommer i vetikkon, og tid skulle være vittnemøyne, begge i Jerusalem, og i øtlån Judea og Samaria, og lykka til enda gjerne. Tøy lytte hese på, og fører, og så igjen evangeliet ferdig ut om Atlanheim, og til øysen komme
til okkara og i hesson landet. Mång av hesson kletton hava tidsi vi hesson båskapet og våren frelst. Bøddengods. Og kære to som støtt godsbaden og høyrer i det, henta dagen bæ Jesus fire tær. Og det som opphatt større, og som øysene jeg vil nevne her til at han framveges byr fire i okkon. Hebreerbrevet som vi hukte på i Janne, 2 vers, her stender øysene i kapittel 6 at han lever alltid a bia fire i okkon. Og i Rombrevnen stender at anden sjálvur byr fire i okkon vi soffon og ikkje kunne siast. Bair heser personane i goddaumnon, frelsaren Jesus som døye for okkon ut av krossen, og heila i anden som kom til gjerrar etter at Jesus var ferdig til himmels, og nå bor i øynene og kvarjon godsbadne, og fire asjon gods, og bia fire okkon. Hette størst, og vi do ikke fullnar at skilja så Men, her i vers 20, sier Jesus, jeg blir ikke best for hæson, men øysene fire tøymon som vi åren tørre komme til trykva med. Og så kunne vi så spørre, hver så bønnen som han blir fire tøymon? Jo, til det som kommer 18 av, skal lese 3 vers, vers 21-23, her det sentor. Ja, som man sier her i versen framan undan, i bysperfri, men øysen for tøymon, som vi åren tørre komme til trykk av med, så kommer bønnen. At de alt skulle være øyt, som to feir erst og mer, og jo ut her, at øysene de skulle være øyt og i okkon, for at høymeren skal trykva at to har sendt med. Dordena og i to har givet mer, har vi givet høymon, for at de skulle være øyt som videre øyt. Og i tøymon, og to i mer, for at de skulle være fullkommet til øyt, så høymeren skal sanna at to har sendt med, og hever elskat deg som to hever elskat med. Da vi leser her 3 versene, letja vi til merkes at Jesus og rønt å være best byr øyne så bøn i hesen 3 versene. Og det at det skulle være 8. 5 ferier i hesen 3 versene nevner han etter. Han sier i vers 21 at de alt skulle være 8, og at øysene de skulle være 8. Vers 21, vers 22, 4 at de skulle være 8, som videre 8, og vers 23, 4 at de skulle være fullkommen til 8. Hva vil dette sige? Hva vil dette sige? Byr Jesus her for at alt de som kallar seg kristen eller tryggvande skulle finne sammen og en felags samkomma eller kyrkja, at en allheim samkomma eller kyrkja skal være, og at til dømes at i hverjon sted, hverjon bøye eller bygd, må alt tryggvande finne sammen og en felags samkomma eller kyrkja, og såleis er suttja til være 8. Nei, det helt samført om at han ikke mener vi. Jeg trykker at da Jesus byr for øtlund tøymen som fører å komme til trykk, og han, etter at apostlene hadde vært ute i pratika, og som han sier, som vi åren tørre å komme til trykk med, og så stod øysene for åkken i det, så byr han om at vi må være 8 og jeg fylgja honom etter. At vi må være 8 og i løyve og ætfer. At vi være 8 og i tøy som han ber om halka, sett til søyes, til tjenest og fri han. At vi være 8 og i livet et høylatt, godsøttende løyv og i røgnløyga og siprøye.
At vi være åkt og i øvre sermerst av avvokste andans, karløyka, glede, frie, lengmåe, mildløyka, gøsko, trofeste, spekføre, frahalde. Han byr stort sagt at vi må være åkt og i at lydjas hånden. At vi, all Guds bøten, genga sama ved. Og det som etterfylgjere frelserans og i hansra fødasporen, og det kunne vi, som man øysene ber ta vi vera halka og i sannløygene. Det vil sige, og i året Guds. Og han ber at øynløgjen som mittelen færen og sonen, øysene skal sermerskja bøten hansara. Det han øynløgjen som Jesus ber må sermerskja teg som kommer til trygg av han. Og hetta ligger honom nekv av hjärsta, tog ber han så innerliga til han. Lät oss hitja og lyst ikke mer at hesen her 3 versen hvers for seg. I vers 1 sier han så løs at de skulle være 8 som 2 feir erst uimer og ut her, at øysen de skulle være 8 i okkon for at heimene skal trykve at 2 sendt med. Her sier Jesus grøyt og byr at det som i sambanden mellom han og feiren, samme karløyge, samme endamal, samme troan, samme eldtove, og vi kunne nesten noe annet, det må suttjes atter og i bøtten og tørre. Og som han så sier det her, at øysen teg skulle være 8 og i okkon. At teg øysen skulle være 8 og i okkon. Og så nevner Jesus det som det øyneste årsakerna til at mennesker får trykke av han, som han sier, øysen i Jesu versen, 4 at heimeren skal trykke at du har sendt med. Så sier han i vers 22, dårdene og du har givet mer, har vi givet heimon, 4 at det skulle være 8, som vi 8. Hese år så djup, og ikke så lett å fæta, og jeg tror ikke å si så nekk etter, men jeg synes ikke i ødlom føren, at God og i himmelen har skjønt okkon frelst og syndaren og en aumetalian høyur og en underfotlan karløyga. Jeg velger å skilja det så løys at alt som ui gode, all ekkjen i hansara, som jo best gau, de gav han Jesus for at han kunne akter djeva okkon deg og letja det nir ui okkon. Som, vi kan säga, som ampo nøyta som bøtten hansara. Og som han så sier det her, ja, 4 at de skulle være 8, som vi 8. 4 at de skulle være 8, som vi 8. Men jeg tykker øysene at dette hever helst øysene vi tar kommande dårdene å gjøre, som vi får få lod, tar vi en dag kom hjem til hansara å være tja honom og i atler æver. Tøy at han heldur fram i vers 23 og sier såleis, og i tøymon og to i mer, for at de skulle være fullkommen til 8. Så heimeren skal sanna at du sendt med, og hever elsket deg som du hever elsket med. Og i tøymon og to i mer, for at de skulle være fullkommen til 8. Her nøyter Jesus uttrykket, eller malberingene, fullkommen til 8. Når vera vi til? Jeg tykker at han her taler om framtøyene, helst om atterkommelsøyene. Da han har vært etter samkommelsøyene, tar man som tro av han, tid deg hjem, her det være fullkommen til 8. Og tar han så sier, og i versen her, så heimeren skal sanna at du har sendt med, og har elsket deg som du har elsket med, så tykker vi at han taler om dette, at ta i heimeren,
som han hever tåsa så nek i hese bønene, og som til ønda i hesen høyme, og i hesen for noen teg som ikke vil teka vi båskapen, ta færa teg sanna, at asanna, ja vi genga, jo, ta verrat, som det søtt. Jesus vært han som han sier seg være. God har sendt han til gjerrar at gjøre bøt for syndheimsins, men vi vil då ikke teka imot der, og ta vi oss seint, jeg venter vi. Ta skal heimeren sanna, og det som han skal sanna hettar, som Jesus så sier og henta vekra hot, at, som det stender i versen her, at to hever sendt med, og så heter her, og hever elskat deg, som to hever elskat med. Det omettelig underfullt å hukse om. Han hever elskat okkom vi samme karløyga, som i middelen han og fægeren. Så kommer det til vers 24, og her byr Jesus en ærabøn, som i halte stedfester så vel til jeg just har sagt, at han huksar ta i han over tidje bøtt så inn i heim til søyn. Her det stender i vers 24 og fægir, jeg vil at her som skulle eisen teg som to hever givet mer være tja mer, fyrir at jeg skulle suttja dårdmøyna som to hever givet mer, to hever elska meg er en heimeren vær grundavur. Hette så omettelig underfullt vers. Fægir, jeg vil. Jesus heier en vilja, hever en vilja, et innskje, og her sier han da for fægersønnen, og hva det at her som skulle eisen teg være, som til å give mer, over tja mer. Jesus troar etter, og vi kunne kanskje løyve å kunne si, gleder seg til å få av teg, som har tro han, bøtten søyne, teg som han har vunnet så dårst ved sin ekna blåe, heim til søyn å være tjaser. Å være tjamer, som han sier til så vekkost i hesen versen. Hver fer, åtte av bøttene hansara, og en tryggvande døyr, til en hot svær på hansara bøen. Ta vid færre suttjata av tannhått, ver det en trost tja øynun og kvarjon og i sorgene. At dodja affæra at være her som Jesus Og så sier Jesus årsøkene til at han vil hettar. Og det som det stender i samme verset, fyrir at de skulle suttja dårdmøyna som to hever givet mer. Det som han gleder seg til å kunne syna dårdsøyna fram, og så ender han verset ved å si to hever elska meg, og en heimeren var grundavur, dården som fægeren hever givet honom pregg om karløygan som hever vært torra mittlun, og en heimeren var grundavur. Så vers 25, rettvise fæger, heimeren hever ikke kjent det, men jeg har kjent det, og hese har sanna at to har kjent meg. Rettvise fæger, sier han i hesen versen. Og i vers 11 kallar jeg han god for, eller sier han høyla i fæger. Nå sier han rettvise fæger. God begge høylaver og rettviser, men han også en fæger. At Jesus nevner han rettvisan her, kan være at han huksar om at God måtte leta rettvise søgna koma over syndene og i hessen heime, vi øynene døme, men at han øysene en fæger som elskar og gav sin øynbarna sånn til at teka tan rettvisa dømen av seg. Men vi sorg måtte han sia, heimeren hever ikke kjent det. Det vil si, heimeren og i sin hold hever ikke tidlig vi hessen båskapen. Men så hukte han, han hukte rundt om seg, han sa lærersvennerne, og han sa nekrar, og jeg hadde fyllt honom og sier, hese heva sanna, at du hever sendt meg. Og jeg hadde vidt kjenne av hvordan glæver og takksammer han fire hese lærersvennerne.
Så kommer vi til det sørste verset i hese her bønene, vers 26, her det stender, og jeg har kunngjørt tøymen navntøyt, og jeg skal kunngjøre tøymen til, fire er kærløygen og to elsker meg vi, skal være ui tøymen, og jeg ui tøymen. Jeg har kunngjørt tøymen navntøyt. Og i vers 6 sier han det samme, her han sier, jeg har åpenbæra navntøyt fire tøymen mennesken, og to giver meg, og så framveis. Det vil si at denne kunngjøringen er en åpenbæring. Og det han sier i banen for navntøyt, som jeg hadde nevnt senest, så er det egenløyker og etkjenne gods, og ikke minst karløyken, som man også kommer inn til endan, og i hessen her 26. versen, da han sier, da han sier, og skal kunngjøre tøymen til, er det jo til at han sier ta hever kunngjørst, undervist, bøttensøyne, vi høyler i andanen, vi åre gods, tog åre, som nekv av tog vi har skriva, etter at Jesus var færen, tjøk noen tjenere søyner. Hver jeg fer vid åpna hesa bok, Biblina, og lese i henne, åpenberar høyla i anden, nødjar sannløygar, fyri okkom. Og så endar Jesus hesa vøkro og underfull bøn, vi hesen åren, fire at karløygen, og i toer elskar meg vi, skal være ui tøymon, og ui tøymon. Det må ha vært godt, og trøstarukt, tja lærersvennen, at det var steg her, og hørst Jesus sia, hese år vi færsøyn. Han endar bønsøyna, vi har søyna tøymon søyn treida leisa, og høyl hoaja, karløyga. Heter øysen til som vi kjenner Jesus, kunne gleda okkon ui. Så spørningen, hvordan er det vi her som hørst det? Kanst du gleda deg ui hesson karløyganon, som Jesus hever til øyn og kvann, som vil komme til hans herre, og teka i møter hånden, og teka i møter til karløyga, som han hever til øyn og kvann. Jeg vevner at du er kommet til Jesus, om ikke, så er mølløygen ui det. Vi skulle be sammen. Gå feir, vi takkar deg for årtøyt, takk for disse bøn som du bast til feirtøyen i himmelen. Takk for at du eisene byr for okkon, feir. Vi pryser takkar deg for at du lever alltid å byr for okkon. Lover to, vi pryser til her for at du er nøye og til en karlega møter okkon. Og vi legger alt det som har hørt det, og sier, og i tøyner hendur ber de om at du måtte sikna kvann einstakan feir. Og er det anker som lunsjet etter å komme ut i en faun, så ber de om at han må teka stige og komme til tøyen og i det. Ta ber de om, og takka til her i Jesu navn. Amen. Så færer vi det enda og i det. Vi er Sintja en sang, og vi får Sintja nummer 1024, og jeg sier noe bøkene, sangbøkene. Fra gode øyne på fikk at bæra. Du tror så verur frä
av